Velkommen til podcasten Et Fett, en podcast fra Rode om kosthold, trening, helse og vektkontroll. Mitt navn Henning Holm, og jeg gleder meg til å ta deg med på en reise gjennom livsstilsendringsverden med aktuelle gjester. Velkommen til ny episode. Vi på plass her. Henning vært som vanlig. Har med meg min eminente makker, Halvor Laustad. God dag, god dag. God dag, den pene av oss to. Eller? Vi kan la lytterne bestemme. Du høres jo pen ut, Henning. Det holder lenge for meg. Men vi har en enda penere på plass, og det er jo tilfeldigvis deg, Caroline. Velkommen tilbake. Hei, tusen takk. Tilbake fra benken, inn på banen igjen. Hvordan føles det? Og har jeg vært på benken? Fått rødt kort? Nei, absolutt Nei. Ikke. Du har bare blitt benka. På usaklig grunnlag, åpenbart. Neida, det er bare jeg som driver tøys litt, for det er du og Sven-Erik, det varierer jo litt mellom hvem som er innom, i tillegg til at vi av og til har noen eksterne gjester, men veldig hyggelig å ha deg tilbake igjen. Takk for det, det er jo alltid hyggelig å være her, og egentlig er det lytterne som skal avgjøre hvem som er kjekkest av dere, eller er det jeg som faktisk sitter og ser på dere? Men så, Caroline, jeg har jo et opptak av hva du har sagt i en podcast før, så du trenger ikke å si noe om den saken mer enn det du har sagt før. Vet du hva, jeg tror vi bare lar den ligge, så kan dere vente spenning til en senere anledning. Vi sa vel at Halvor holdt seg så godt, og så kom du med noe tilleggsskryt i tillegg, og så har han lagt det som ringetone på telefonen sin. Så jeg hører stemmen til Henning og Caroline hver dag. Ja. Har du fortsatt den som ringetone? Ja. Jeg kommer aldri til å skifte. Det er det beste jeg har hørt. Det betyr vel kanskje at de komplimentene du fikk, da, at de gikk hjem, for å si det sånn. Det er jo de første komplimentene jeg har fått siden jeg ble født. Men telefonen din ringer ikke veldig ofte, for jeg hører aldri stemmen min borte på plassen din. Så som du sikkert skjønner, så er det veldig få som oppsøker samtaler med meg. Ja, akkurat jeg har skjønt det. Nei, men det var jo en fengende innledning dette her. Skal vi gå videre og snakke om vinteren, for den er jo på plass. Nå har det begynt å bli ganske småkjølig, i hvert fall på Østlandet her som vi sitter, og har til og med kommet et lite strø med snø, og jeg lurer jo på, er det sånn at dere trekker litt mer til TV-skjermen nå som det er mørkere ute? Jeg trekker i hvert fall veldig til TV-skjermen på lørdag og søndag, og av og til på fredag ettermiddag også, for da er jo vintersporten tilbake igjen, som er min favorittsport. Ikke sant, ja. Det begynte med Beitostølen, og så beveger det seg inn i Finland for litt verdenskøpp, og så er det Sverige, og så videre, og da snakker jeg om langrenn selvfølgelig. Ja, så var jo langrennsøpningen nå i helga, og da var det jo langrenn både fredag, lørdag og søndag, så da har jeg sett alt som er med ski, og så langrenn, og så har jeg sett skiskyting, og litt alpint når det ikke blir avlyst, og kombinert, og snart også skøyter, så det er god stemning for min del. Det er timesvis med TV-sport. Og da ser du kanskje mye av det fra sykkelen, eller? Ja, jeg må innrømme at noen av de timene pågår på syklene, mens jeg ser på at andre driver sport på høyt nivå, så driver jeg sport på meget lavt nivå. Men det trives jeg med. Så for min del helt topp at TV-sendingene er i gang. Ikke sant? Har du fått med deg noe idrett fra skjermen i helgen, Caroline? Jeg er ikke like ivrig som Halvor, som jeg tror er tørr på å være litt over snitt ivrig, men nei, jeg har vel både lørdag og søndag, jeg har jo vært på hytta i helgen da, og hvor det har vært snø og alt mulig, jeg har vel startet begge morgenene med å se på langrenn, jeg synes det er gøy, og pakket inn julekalendergaver og gjort litt sånn forskjellige ting, men så må jeg ut på ski. Ja, for du har fortsatt barnehagebarn, du? Nei. Jeg gikk på en liten smell og spurte gutt 15, vil du at jeg skal lage kalender til deg? Ja! Å, faen. Da er det 48 gaver. Hun minste ville heldigvis ha en kalender. Så ja, så jeg er i gang. Bra, men du har jo gått på langrenn selv. Jeg har gått lørdag og søndag på ski selv, ja, på langrenn. Har du merket det på kroppen på noen som helst måte etterpå? Ja, jeg er veldig størlig hoftledd på hjernen. Caroline kan ikke gå opp trappa lenger for klokka løfter knærne høyt nok, så må ta heis. Har du tatt heisen for første gang på kontoret? Nei, jeg har faktisk ikke det, altså. Men ja, jeg går kanskje litt klønt opp trappene, men jeg nekter den der heisen. Nekter. Du kom deg til fjerde uansett. Ja, på en eller annen måte så kommer jeg meg opp til fjerde. Ikke sant. Men Henning, du er jo fra Vintersports Norges hjemkommune, nemlig Rogaland. Du er vel også kjærlig glad for at det er vintersport på TV? Det er vel bare han to Arne Hetland som har gått på langrenn. Ingen andre har jo prøvd det fra Rogaland før.
tror Ingebrigtsen-familien gikk på rulleski når de var 7 år. Ja, stemmer. I et garasjehus eller noe sånt. Ja. Har jeg sett noen bilder av. Neida, men jeg er dessverre ikke noe veldig, veldig glad i å gå på langrenn, men å stå på litt alpint, det synes jeg gøy. Men jeg har ikke fått testet ski enda. Og heller ikke følt med på vintersport i helgen. Jeg så mer på Premier League, så litt mer fotballinteressert. Så vil jeg ikke si at jeg har fått med meg noen vintersport. Så. Vil du si at du er en slalomkjører, storslalomkjører eller super-G-atlet når du kjører alpint? Det var et ledende spørsmål, vil jeg nesten si. Det er vel mer super-G, ja. Jeg har litt større tyngde. Yes, går ganske fort. Ungene er flinkere enn meg på slalom, men jeg kjører fortsatt fortere enn de. Hvis okay, nå skal du svare helt ærlig, Henning. Hvis du skal arrangere de tre aktivitetene her som inngår som en del av det å kjøre alpint, hva synes du er best, middels og dårligst? Er det best å ta, altså det å ta heisen i seg selv, det å ha lunsj i bakken på en kafé, eller det å faktisk stå på ski? Hva er det som er best? Så glemte du afterski da? Ja, men det kan ikke han en familiemann av. Okay. Nei, det er jo å stå på ski. Åja, det er ikke å sitte i heisen. Heisen er det, nei, det går nederst altså. Lunsjen er på andre plass. Hva med deg, Halvor? Nei, jeg må innrømme at alpint, for meg er det bare bortkastet tid, for du står og venter, ikke sitter i den der forbaska heisen, og så får du jo kjørt ned litt i rand, men det er så liten tid at det irriterer meg som voksen. Og så er jeg ikke noe god heller, da, så er det selvfølgelig hovedforklaringen. Det er kanskje det som er det irriterende. Elendig på alpint. Nei, det er jeg ikke. Men jeg synes det er kaldt i heisen, rett og slett. Jeg synes det, ja. Men nå er det jo flere og flere steder, inkludert der hvor jeg er hytte da, Hafjell, som har heis med rumpevarmer. Altså, I love it, jeg som er frysepinn. Mm. Det er nice. Er det aircondition nå, eller? Nei. Men vi snakket jo litt om det med å se litt mer på skjerm og slike ting når vinteren kommer, det blir mørkere ute. Og det tror jeg nok gjelder for veldig mange i befolkningen. Men hva drikker dere til underholdning? Når det er TV-sport, så er det ofte formiddag, tidlig ettermiddag, så for min del så starter jeg jo da ofte på morgenen med kaffe, for det drikker jeg jo mye av uansett. Og så går jeg litt over til saft eller lettbrus da, nå har jeg jo gått ned på lettbrusinntaket, men jeg har jo fortsatt et snev av det. Sånn midt på dagen, og så når du begynner å bikke klokka 3, og du skal se det siste renne med skiskyting, så er jeg over på kaffe igjen, eller varm sjokolade. Mm. Så litt sånn variabelt utover dagen. Jeg må jo si at jeg trakte kaffe. Det er jo så godt, så jeg pleier å trakte meg i stor kolbe med kaffe, og så sitter jeg og drikker det, og sitter og ser på god fotball på TV. Henning, han lyser opp som et lite barn. Ja, nå snakker han om trakte kaffe. Jeg møtte faktisk Halvor på et møte her forrige uke, et tidlig møte ned i byen, vi skulle på begge to, og da sendte jeg en sms rett før han kom, for jeg var jo som vanlig litt før han på plass, og så skrev jeg, de har trakte kaffe, utropstegn. Da kom han enda senere. Ja, da kom han senere og sendte i retur tyske flagg. Men så glad jeg ble for det. Hva med deg, Karoline? Nei, er det vann med bobler, eller? Nei, jeg sitter og tenker litt på det. Hva er det egentlig drikker når jeg ser på, hva var det dere sa, underholdning og sport på TV? På vinteren, altså, ja, sammenlignet med sommeren. Jeg tror liksom nå når jeg har sett på nå i helgen, jeg har ikke kanskje jeg har drukket vann da, fordi jeg skal ut på ski selv. Og nå synes Henning er så kjedelig riste på det. Men, nå har min årstid kommet, for jeg elsker jo varm kakao, som jeg har sagt før. Så hvis det er ting jeg ser på kvelden, da er det definitivt en kopp varm kakao. Hver dag, intet uttak. Med sukker eller suketter, eller intet? Nei, intet, men jeg kjører sånn pose da, rett i koppen, pose for eksempel. Jeg må bare si at meg og Halvor har en agenda her, fordi at Karoline, hun gjør jo aldri noen feil når det kommer til kosthold, eller liksom, det er ingen guilty pleasures eller noen ting. Det er kun litt lakris inni, Jonne. Ja. Lakris, ja. Ja. Men, nei, vi skal nå komme på noe, for det er sikkert noe jeg bare tenker ikke over. Ja, vi har jo tenkt å intervjue ungene dine, når du ikke vet om det. Ja, jeg er spent på det, altså, hva de kommer til å si. Ikke gleder sant? Meg. Du er bunnegrunn veldig flink da, når det kommer til gode vaner. Men vi skal videre til dagens tema, og etter en liten straks så skal vi snakke om mat og forbrenning. Vet du hva du får i et RODE-medlemskap? Du får tilgang til RODEs ned-i-vekt-app, der du har full oversikt over det du spiser og det du trener, i tillegg til over 1500 oppskrifter. Du får personlig oppfølging av din veileder, og du får masse faglig påfyll hver eneste uke. Mat og forbrenning er dagens tema, og er det sånn at kan noe mat kreve mer i forbrenning og fordøyelse enn det gir av energi til kroppen?
ganske tøft spørsmål til å starte med, men tipper vel at en del av lytterne våre har det sånn at de lurer litt på hvordan dette egentlig er, for det har vel noe å si hva jeg spiser når det kommer til disse tingene. Hva tenker du, unge herr Laustad? Nei, jeg litt spent på hun som kan det her, hva hun svarer, for jeg har jo hørt noen rykter om at du, hvis du kjøper, hvis du eter litt spicy mat og sånn, at det virkelig, at det liksom egentlig i seg selv gjør at du forbruker mer kalorier enn det du faktisk tar inn i kroppen, som på en måte høres litt rart ut, men samtidig kanskje gir litt mening, men da må det jo være veldig næringsfattig eller energifattig mat i, de, i utgangspunktet. Så jeg tippet at vi får litt opplysende svar av Caroline, men jeg litt spent, for jeg har hørt mye rart om deg. Altså, en ting jeg har bare lyst til å si først, som liksom en innledning til dette temaet her, det er egentlig det der å snakke om, om forbrenning er noe man... Er man født med lav eller høy forbrenning, så man hører så ofte si at du har så høy forbrenning, så du legger aldri på deg og sånne ting. Men det er ikke sånn at man enten er født med lav eller høy forbrenning. Det er ikke noe som kan tilskrives flaks eller uflaks. Det er noen medisinske tilstander som kan gjøre at man får en lavere forbrenning eller en høyere forbrenning, men det er på en måte sånn at det er ganske likt, og så er det noen som kan ha en litt høyere forbrenning, men det ser man gjerne er fordi de er mer aktive, eller rett og slett mer urolige i hverdagen sin. Så den forbrenningen blant oss mennesker er egentlig... Den er jevnt fordelt. Jevnt fordelt, og så er det da mange ting som vil påvirke den, ikke sant? Alder, muskulatur, kjønn, vekt, kosthold, aktivitet, og så videre, og så videre. Dette her skal vi jo snakke om. Jeg ville bare innlede med å si det. Og så er det da dette som du er inne på da, med ok, er det matvarer som kan øke forbrenningen, og det ser man jo ofte i media, ikke sant, bilder en chili, øker forbrenningen, grønn te, øker forbrenningen, koffein har jeg sett, havregryn, og så videre, og så videre. Og veldig ofte, særlig som med chili vet jeg, så er det jo, det finnes jo chili, altså tilskudd og sånn du kan ta, det er enten ikke noe dokumentert effekt på det, eller den dokumentasjonen som foreligger viser at man kanskje i beste fall øker forbrenningen med kanskje 2 kilokalorier i timen, basically ingenting. Så... Dette her, av den lille forskningen som er gjort, så vil jeg si at det er mer på et sånt teoretisk nivå som egentlig er helt ubetydelig. Mens hvis man da skal gjøre noe med det, så er jo dette her med å være i aktivitet og sånt som vi skal komme inn på. Men hvis jeg skulle gjort et helt meningsløst forsøk da, la oss si at jeg for eksempel spiste en halv agurk som jo basically bare er vann, så det er vel, jeg vet ikke hvor mange kalorier er i en halv agurk, 5 eller sånt? Veldig lite, ja. Så hvis jeg da skulle lage et dusteprosjekt, så ok, da får jeg mer, da sier 5 kalorier da, og så bruker jeg jo noe energi på å tygge hvis jeg gidder å tygge, og det har jeg jo lært at det må jeg gjøre, så kunne jeg da tygge meg til å gå i null på det bittelille energiinntaket jeg hadde bare ved å tygge den agurken veldig lenge, nesten. For det er jo nesten på det nivået der, hvis det skulle vært noe i det hele tatt, så er det jo selvfølgelig veldig lite i seg selv, men da må du nesten lete etter ekstremt energifattige matvarer, eller for eksempel puttet inn og krydder bare, og så prøvde å svelge det. Også. Ja, for jeg skjønner jo argumentet ditt, ikke sant? Og det tygger jeg opp en hel agurk da, det tar ganske lang tid da, i forhold til ganske mange andre mater. Si for eksempel hvis jeg tar en klunk med appelsinjuice da, det er veldig, et eksempel på motsatte, det tar veldig kort tid og får i seg ganske mange kalorier. Men det man kan si da, det er at det er ingen matvarer som får deg til å gå i minus. Ikke sant? Det er ikke mulig, men så du skal ikke bruke... Det her som en slankekur med at du prøver å gå i minus. Men et godt råd for å øke forbrenningen, da må man jo se mer på, ikke sant, er det en proteinrik matvare, er det en karbohydratrik matvare, eller inneholder det mye fett? Fordi det som er fint med da, den proteinrike maten, den sier vi har en høyere termisk effekt. Det vil si at den bruker mer energi for å fordøye maten. Det vil si at du bruker mer kilokalorier når du spiser den maten. Ja, da føler du at du er mett lenger da, antageligvis. Ja, ja. Så den gir jo en god metthetsfølelse også. Men jeg som er glad i proteinbara da, som er ultra og mega og alt mulig prosessert, men som like fullt inneholder en del protein, vil det være det samme sånn sett som å for eksempel spise fisk eller kjøtt?
Så hvis man skal se på næringsstoffer og sånn i maten, så vil jeg jo selvfølgelig valgt fisk eller kjøtt, fordi det råvare. Den proteinbaren din jo mega ultraprosessert, og så vet jeg ikke forskjellen i innholdet. Den nok litt mer konsentrert enn proteinbaren din. Jeg tenker sånn den termiske effekten av mat vil jo være vesentlig større med fisk og kjøtt, ikke sant, enn å bare slenge inn på en bar. Hvis målet proteininntak da, ikke sant? Men det jo det vi sier, at det på en måte, så lenge du, med mindre du en ekstrem toppidrettsutøver som driver med... Ja, takk. Så skal det å bare ha et sunt og vanlig kosthold, det skal dekke proteinbehovet ditt da. Så det du sier det at det egentlig veldig, veldig små variabler her på dette, og dersom noen merkes for det, så det nok litt overdrevet med hvilken effekt det får. Ja, og det jeg tenker da, som for eksempel når man sier at chili kan øke forbrenningen, så tenker jeg at da må du jo i hvert fall spise en del hvis det skal, i det hele tatt skal ha en effekt, og det man kanskje ikke så interessert i. Så det kanskje ikke kjempegodt med mye chili heller, kanskje. Nei, men det er kanskje en opplevelse av at hvis du spiser noe sterkt og du begynner å svette, og så videre, at du føler at liksom, det en større, raskere prosess, men i virkeligheten så det altså ikke det. Og det der også, ikke sant, med det jo ting man snakker om innen trening, at ja, men jeg forbrenner mye mer, for jeg svetter så mye, det ikke der det ligger liksom i... Hører du det? du svetter jo aldri, Henning, men du bruker jo noen energi da. Jeg derimot svetter jo alt for meget. Ikke sant? Ja. Blant annet under armene akkurat nå, for jeg er nervøs. Nei, for det meg og Halvor, vi skal jo snakke om det etterpå på aktivitet, men vi hadde jo en challenge sammen med et par gode kollegaer, hvor vi skulle være først til å forbrenne 5000 kalorier. Ja, vi skulle rett og slett, hver og en av oss skulle forbrenne 5000 kalorier så fort som mulig. Mm. Altså velge mest mulig effektive måter å bruke så mye kalorier på. Ja, og jeg brukte jo da tredemøller, og da løper jeg på 5 timer og 3 minutter for å forbrenne 5000 kalorier. Da hadde du klokke på? Nei, klokke kan ikke stole på, så vi brukte ordentlige måler. Åja, det var ordentlige måler, ja, ok. Og da, men da sprang han altså inn samme, det var i piquet-trøye, det var inne på treningssenteret, han sprang i piquet-trøye i 5 timer, og det var så vidt det var mulig å se at det var at du var svett, mens jeg bytta jo på både, jeg gikk jo litt på ellipsemaskinen først, og så gikk jeg over til stakemaskinen, og så syklet jeg på slutten, for jeg måtte variere litt, og så ville jeg gjøre noe annet enn mølle, for det var på en måte andre test av det. Og jeg bytta jo antrekk ikke mindre enn 4 ganger, tror jeg, det på den turen, og burde nok ha bytta flere ganger i forhold til hva de andre rundt meg syntes om min svette og kroppslukt. Det er jo helt sykt, Henning, at du ikke blir svett av å liksom løpe i 5 timer. Nei, men det var jo på grunn av at intensiteten var såpass lav. Jo, men likevel. Hvis intensiteten er høy nok, så setter jeg... Men du daffa jo rundt i 12 kilometer i timen, så det var jo en ganske... Det var en vesentlig jobb. Jeg lå mellom 11 og 12 kilometer i timen, stort sett hele tiden. Og du har jo masse hår på ryggen også, så var det rart at ikke du ble varm av deg. Det har jeg faktisk ikke. det vet ikke lytterne min. Nei, men det har jeg ikke. Den kan ikke jeg kommentere ellers, I don't know. Nei, men det er jo fascinerende dette med forbrenning, og hvis vi, til tross for mitt lille hopp her inne i aktivitetens verden, som vi skal diskutere om litt, så... Er det sånn at det noen spesiell type mat eller matar da, som kroppen foretrekker å forbrenne i hvile eller aktivitet? Kan jo gå rett på aktivitet, da vil den jo, da trenger den rask energi. Den trenger energi fort, og da er det karbohydrat som gjelder. Hvis man trener på et litt... altså hvis man trener på lav intensitet, så vil den bruke ca. 50-50 av karbohydrat og fett da. Og når man hviler, for eksempel da gjennom en lang natt, så vil jo etter hvert disse karbohydratlagrene gå tomme, og da er det fettforbrenningen som gjelder. Ja, men ikke, hvis vi sier at nå skulle jeg hatt et døgn som var, jeg skulle bare ligge og slappe hele døgnet, ville det vært noen type, også samtidig spist fornuftig da, er det noen matvarer som da ville vært best egnet for kroppen å bruke som energikilde når jeg bare tar dem ro, eller er det egentlig det samme? Da tenker jeg det egentlig bare er å spise jevnt og trutt, spise sunt og fornuftig jevnt og trutt, og da har jeg lyst til å trekke... Så hvilemat er liksom ikke noe, det er ikke noe eget det? Det er normalt kosthold. Sikkert noen som påstår at det er det, men det... men det jeg vil si her da, kan jo trekke dette her med frokost, for det er jo noe mange mener
er enten viktig eller ikke viktig I forhold til forbrenningen. Og noen sier jo det at det er viktig med frokost for å sette I gang forbrenningen, men forbrenningen det en maskin som går hele døgnet, hele natta. Det ikke noe man skrur av og på. Så det med frokost, det tenker jeg egentlig mer et individuelt valg om man hvordan man føler kroppen fungerer resten av dagen, om man spiser frokost eller ikke. Det ikke noe man må spise eller ikke spise I forhold til forbrenningen. Og det vel også litt I forhold til hva du gjør på morgenen også. Sånn, både Henning og jeg har vel nå egentlig sluttet å spise frokost stort sett, for at jobben vi gjør jo ikke veldig fysisk. Det vel strengt at det ikke så veldig psykisk heller, men vi gjør jo ikke noe anstrengende. Nei. Så da har vi ikke noe behov, så lenge vi spiser et godt kveldsmåltid eller to, så har vi egentlig dukket energi til å slure til lunsj. Ja, og sånn I forhold til vektreduksjon, så ser man jo det at, begge deler har en effekt. Noen klarer å hoppe over frokost, og det hjelper dem å holde energinivået nede resten av dagen, mens andre må ha frokost, fordi hvis de ikke gjør det, får de sånn helt oksehunger på kvelden, og hvor de ender da med å kanskje spise mer enn det de har behov for. Så det Men dette jo det preget litt av vanene da, som vi har. Så hvis du kroppen din forventer å få frokost hver morgen, så det klart at hvis du gir kroppen det, så blir du veldig, veldig sulten. Så det jo liksom vanedrevet dette da. Ja, absolutt. Og så kan det hende man må endre den vanen da, hvis det fører til at man spiser mer energi enn man har behov for. Ja. Nei, liten digresjon der, men for så vidt relevant I forhold til temaet vi snakker om. Absolutt. Hvilke matvarer tror du du enklest å forbrenne for kroppen, Halvor? Hvis jeg skal tenke, hva det som fra du har puttet det I kjeften til det begynner å virke og gi energi, så må det jo være type drikke som har næring, altså for eksempel sportsdrikke eller saft eller noe sånt, som, som har sukker I seg som lett bare spretter over fra blodbanen til cellene og blir transportert ut som typisk da hvis du skal gå på tur eller trenger noe energi kjapt for at du kjenner at nå jeg slapp om å ha en liten bus, så det vel kanskje de tingene der, hvis drikke mat da. Ja, helt enig, og her det jo bare å tenke, nå har jo ikke alle her nødvendigvis løpt, alle lytterne våre løpt halvmaraton eller gått skiren eller sykkelritt eller noe, men det jo på en måte den næringen du får servert underveis der da, ikke sant? Banan, cola, rosin. Er det som du kanskje har med når du går, skal på en lang tur, for du vet at du kommer til å trenge litt her og der. Du går tom, ikke sant? Du trenger rast. Så det typisk sånne ting. Karbohydrater, ikke matvarer. Litt sånn høyglykemisk da. Ja, absolutt. Det går rett inn og gir deg energi. Så det egentlig ikke, vi skal hvis vi skal være fornuftige, så den type mat ikke spesielt lur å spise med mindre du trenger veldig rask energi. Ja, altså nå nevnte jeg både rosin og banan. Det ikke noe du ikke skal spise ellers. Tvert imot, det er fine karbohydratkilder begge to. Rosin har selvfølgelig ganske mye fruktsukker I seg, så man skal ikke spise det I mengdevis. Men begge deler kan helt fint inngå I et kosthold, og burde det egentlig. Jeg prøvde å unngå banan I årevis, men da kan jeg altså begynne med det igjen. Det kan du spise. Ja, det har jo vært diskusjoner om det, men det heller andre ting jeg ville prøvd å unngå, og ikke bananen. Men det jo litt sånn høyoktan for kroppen da, for å bruke en litt dårlig metafor, ikke sant? Det energi her og nå, og liksom jeg kan yter ganske mye, I hvert fall en liten periode da, på å tilføre den typen næring. Fordelen med banan at den tar jo tross alt litt plass, for det jo, mens rosiner jo knøttsmå og veldig konsentrert med sukker. Og så kan vi jo skille gjennom dette her med langsomme og raske karbohydrater. Ikke sant? Raske karbohydrater vil jo gi veldig fort energi, ikke sant? Det altså sjokolade eller en skive loff eller et eller annet sånt noe, men så det også viktig å tenke på det at altså, grove karbohydrater vil også gi rask energi. Det ikke sånn at du burde spise en skive loff framfor en skive grovbrød, fordi det gir raskere energi. En skive grovbrød vil gi rask energi også, men den på grunn av fibriden så vil metthetsfølelsen vare, og kanskje det da egentlig et bedre valg. Det tar litt lengre tid å bryte ned da, sant, for systemet vårt. Ja, men det gir deg god energi det også med en gang. God energi, ja. Mm. Men hvilke matvarer verst eller tregest / vanskeligst å forbrenne for kroppen da? Vi har vært litt inne på det her med disse proteinene og tingene. Ja, og det jo litt sånn, jeg vil jo ikke si, det jo litt synd å kalle matvarer, at proteiner ikke matvarer det verste for forbrenningen. Men, nei, det vil jo være en positiv side her, ikke sant? Men den bruker mer energi da. Tar litt lengre tid. Tar litt lengre tid.
Så det har vel også litt å si hvor mye du tygger, altså jeg som da før jeg snakket med deg her i fjor og skjønte at nå må jeg faktisk øke tyggingen både av knekkebrød og andre ting. Hvis jeg tar en bit med biff og så jeg litt slurv og så tygger jeg kanskje bare 10-12 ganger og så svelger den ned, vil den, den vil fordøyes tregere eller dårligere hvis jeg for eksempel har tygget den 30-40 ganger? Spiller helt sikkert en liten rolle, men ikke har kjempestor betydning. Ja, hvis han tar blenderen da. Ja, moser maten først. Da det proteinshake, ikke sant? Ja. Det men veldig bra. Veldig nyttig dette her altså, og lærerikt om mat og forbrenning. Men når det kommer til aktivitet, Halvor, der har jo vi en del mer erfaring, og det å faktisk påvirke forbrenningen ved å være mer aktiv, det er jo noe som fortjener å prates litt om her også. Ja, for det som Caroline sier, det er jo mange ting som gir forbrenning, og forbrenningen går jo hele tiden, men det er jo kanskje snakk om å prøve å få den opp fra et minimumsnivå, som vi ofte kaller hvileforbrenning, til å bli litt mer. Og da er jo det her å bevege seg så ofte som mulig hver dag, også i helgen, smart. Mm. Og i den forbindelse så kan dere jo få, dere som hører på, få en sånn innsikt i skritt, ikke sant? Vi snakker ofte om 5000, 10000, 15000 skritt om dagen. Alt ettersom, hvis du tenker at et skritt for et gjennomsnittlig menneske er ca. 60 cm langt, litt avhengig av hvordan det går og hastighet og sånn, men da kan du regne på at 1000 skritt, da har du sannsynligvis gått ca. 600 meter, pluss minus. Og da kan du begynne å regne om den skritttelleren til distanse, hvis du ikke har distanse på skritttelleren eller klokka di eller mobiltelefonen. Og da vil du jo fort se at noen 1000 skritt gjør jo at vi faktisk går etter hvert ganske langt, som igjen også vil da påvirke hvor mye vi har forbrent, eller hvor mange kalorier vi har brukt på å bevege kroppen i stedet for å sitte stille. Så hvis vi tar da et eksempel, jeg er jo glad i tall, hvis vi sier at du har en person som veier 100 kilo, som går akkurat 5000 skritt i løpet av døgn, da har vedkommende sannsynligvis gått 3 kilometer, hvis vi sier at skrittlengden er 60 centimeter. Da vil det gi et kaloriforbruk på ca. 210 for den personen, som da ikke hadde vært der hvis den personen satt helt stille. Mhm. Og hvis du gjør som Henning, du går jo fort 10 000 skritt om dagen, derfor når du er fotballtrener med den blotterjakka di på treningsfeltet. Ja, det er bare jakker som Halvor snakker om. Det er altså en lang jakke som går litt langt ned da. Og som ikke har glidelås på de knapper, så skal du gå opp med fort. Nei, det er glidelås faktisk. Men nei, men vet du hva, jeg tok ut statistikk på det i går, for jeg frykta eller visste at det spørsmålet kom, sånn at jeg kunne svare presist. Jeg har 12.500 skritt per dag i snitt de siste 6 månedene. Ja, så hvis vi da hadde antatt at du var 100 kilo, bare for å gjøre det enkelt å regne, så hvis du da på 12.500 skritt, så vil du bruke ca. 500 kalorier du per dag, bare for at du beveger deg til fots litt hit og dit. Ja, så hvis du tar som er ganske mye. Ja, og så veier jo litt over 90, så la oss si vi tar ned en tiendel av det da, så er jeg på 450 aktive kalorier. Ja. Og da har jeg så lyst til å si, sånn, du snakker masse om tall og det er kjempefint, men da har jeg så bare lyst til å dra inn et kjempeviktig ord her i forhold til forbrenning, og det er jo hverdagsaktivitet, som er jo da det dere snakker om nå, og at det i veldig mange tilfeller kan være med på å øke forbrenningen i større grad enn kanskje de 2 treningsøkter du får til i uka, hvor du kanskje ender opp med å ha forbrent mindre enn det du faktisk egentlig har gjort, fordi du har svettet så mye, så du tror du har hatt en skikkelig killer av en økt, og så har du egentlig ikke det. Den hverdagsaktiviteten har ekstremt mye å si i forhold til forbrenning. Absolutt. Jeg mener jo at hverdagsaktivitet, det ordet bør deles i 2. Så det blir hver dags aktivitet, ikke hverdagsaktivitet. Ja, oi, nå var det god, kjempebra. Jeg har tenkt litt på det. Har du tatt tranen din i morges? Jeg har tatt alle tablettene legen har foreskrevet, og psykologen. Ikke verst. Nei, den likte jeg. Men det går også an å regne litt på en annen måte, da, hvis du skal tenke deg, hva skal til for å forbrenne 100 kalorier da, på hverdagsaktivitet? Og hvis jeg igjen tar utgangspunkt i at du er 100 kilo, så er det sånn at hvis du skal gå i en fart på 4 km i timen, som er helt normalt rusletempo, og du veier 100 kilo, så vil du bruke ca. 21 minutter på å forbrenne 100 kalorier. Mm. Så type, hvis du går 10 minutter tur i tur, eller hver vei til busstopp eller kollektivstoppet, så har du da basically brukt ca. 100 kalorier bare på det lille der. Mm. Så det er relativt enkelt å få ganske lite aktivitet til å telle en god del per dag, hvis man leter litt etter en luke for å bevege seg litt mer i stedet for litt mindre.
Men så da, hvis man vil øke det enda mer, så det jo da igjen, da, ikke dette med chili og grønn te som gjelder, men det jo da virkelig å drive med kondisjonstrening og styrketrening, og dette kan vel dere si litt mer om? Det så kjedelig. Det så kjedelig. Og ikke, ikke minst etterforbrenningen da. Det viktig å huske på at hvis du skal velge en type aktivitet hvor du vil ha mest mulig ut av tiden din, så kan du gjerne prøve å velge aktiviteter som er kroppsbærende. Det betyr at jeg bærer på kroppsvekten min da. Så type aktiviteter hvor jeg går i motbakke, eller jeg jogger eller løper, vil det være aktiviteter som er vektbærende, og da vil jeg forbrenne ganske mange kalorier per minutt som jeg bruker på den aktiviteten. Hvis du har litt dårlig tid og har både knær og bein som holder, så vil jeg anbefale å jogge og løpe også. Ja, flytt på kroppen så fort du kan i den tiden du har til rådighet hvis det sånn 30-40 minutt-aktig. Ja, og da kan man jo litt i større grad stole på pulsklokka hvis man gjør en sånn type aktivitet, enn hvis man kanskje sykler. Vil du fortelle litt om hvorfor det er sånn? Ja, hvis du har en måler som forteller hvor mye kalorier du har brukt på å gjøre et eller annet, så kan du stole på den hvis den måleren vet akkurat hva du har gjort og hvor tung du er. Og da er det stort sett hvis du beveger deg, flytter på kroppen med beina, gående, joggende, løpende, og du har en GPS-måler som vet akkurat hvor langt du har forflyttet kroppen, da kan du stole på de tallene. Men hvis de tallene kommer av at du bare har registrert en eller annen puls, og så fortalt klokka at nå skal jeg sykle, eller gå, eller gå langrenn, så kan du ikke stole på de tallene i det hele tatt, for da er pulsen i seg selv, kan ikke fortelle noe om kaloriforbruket ditt, det forteller bare hvor høy eller lav puls det er. Ikke sant? For den vet jo ikke så mye om det arbeidet som gjennomføres, Nei. Ikke sant? Så for eksempel at hvis jeg bare triller ned en bakke når vi sykler på sommeren halvår, så kan det være at pulsen min er ganske høy, for det var et stykke arbeid som ble gjort for å komme opp den bakken, men når jeg triller nedover, så er pulsen fortsatt høy. Men jeg driver bare trille, så jeg beveger egentlig ikke pedalen, kanskje. Det er du faktisk veldig god på, ja. Å trille ned bakken. Ikke sant? Ja, ja. I hvert fall når jeg sykler bak deg, da har jeg ingen motvinn heller. Men det vi kan si, jeg synes det er viktig å trekke inn dette her med vektreduksjon og sånn, siden det angår jo mange av våre lyttere, og da er jo dette her med aktivitet ekstremt viktig. Fordi når man da har nådd målvekten sin og gått ned i kiloene man ønsker, så vil jo kroppen prøve å komme tilbake til den opprinnelige vekten og gjenvinne de tapte kiloene. Og det gjør den da ved å senke forbrenningen. Ganske irriterende at vår egen biologi gjør oss, eller blir vår egen fiende, men sånn er det nå vi er skapt, og da er det desto viktigere i den fasen der å øke aktivitetsnivået, få opp forbrenningen, sånn at man da ikke legger på seg de kiloene man har mistet. Da. Og i tillegg så har man jo fått en mindre kropp, som også gjør at den trenger mindre energi og forbrenningen går ned, så man må jo gjøre alt man kan for å få forbrenningen opp sånn at man holder kiloene unna. Ja, her vil jeg jo påpeke at dette er gullformelen liksom, for å holde på vekta, det blir mer aktiv. For ja, ikke spise mer chili, bli mer aktiv. Ja, da kan jeg tillate meg å spise litt mer og da kose meg litt mer uten at det går ut over vekta, ikke sant? Og i den forbindelse, la oss komme med et praktisk tips. Hvordan skal du klare å forbrenne 250 kalorier hver eneste dag bare ved å gå? Og da tar vi utgangspunkt i først hvis du er rundt 8 kilo pluss minus litt. For å forbrenne 250 kalorier gående så kan du gå cirka 1 klokketime hver dag i en sånn helt kurant fart, ikke noe spesielt fort, tenk å bli svett. Da har du forbrent cirka 250 kalorier. Og hvis du veier 100 kilo så koster jo det litt mer å flytte på siden du er tyngre, så da slipper du unna med cirka 53-54 minutter på å forbrenne de 250 kaloriene. På rett og slett vanlig gåing i løpet av en dag. Apropos Halvor, du sa vel for et halvt års tid siden at du skulle øke hverdagsaktivitet og begynne å gå til jobb? Men så knakket jeg beinet. Åja, så det var derfor. Det er derfor du aldri har gjort det. I love it. Men du kan gå igjen nå. Snart. Ja. Snart. Vi spør om et par-tre episoder. Jeg skal teste om jeg kan gå på vannet først. Vi har første søndag i advent som kommende helg når vi spiller inn på den her. Halvor, du har 4 uker på deg til å gå til jobb. Ja, jeg vet. Hvis jeg kan få sitte på med deg hjem, Henning. Det er greit, jeg skal kjøre litt. Er det det som er bekymringen, hvordan du skal komme deg hjem? Det er så kaldt. Du har masse oppover. Og så var det en sønn som skal tidlig på skolen. Nei, men det er størstlig. Han er full av unnskyldninger. Ja, jeg er full av det. Sånn er livet, jeg er jo en livsløgner. Nei, men det er jo dårlig. Jeg er jo klar over det, jeg burde jo klart det på krykket også, helt ærlig.
Men dette var jo da et vinterlig aktivitetstips, det å gå til jobben, men har vi noen andre gode tips på tampen av denne episoden for å hjelpe folk å forbrenne mer og være mer aktive på vinterstid? Altså det å gå, det må vi kunne gjøre bestandig, og det veldig glatt, så får du bruke prodder eller sånt da, for å ikke gå på trynet, men ikke sant, Karolina har vært ute og gått på ski, det er jo helt utmerket hvis du i hvert fall har tid til det, og det har vel de fleste en gang i løpet av helg, hvis du har tilgang på utstyr og snø. Og noe snø, ikke sant? Og så kan det hende at noe så banalt som å ta med seg et akebrett hvis du har noen unger, så hvis du er med og går litt opp i bakken og ikke bare sklir ned, så er det også en ganske fin ekstra aktivitet som følge av at det er vinter og ikke sommer da. Mm. Og så skal man jo ikke glemme at alt det man driver med hjemme av husarbeid og vasking og sånn, det teller jo som hverdagsaktivitet det også. Og ikke sant, nå har jo jeg snakket om at jeg tar trappen, og der har man sikkert hørt en rekke med råd allerede, men at jeg vil jo oppfordre den enkelte å tenke gjennom hva kan jeg gjøre i min hverdag for å gjøre den litt mer aktiv. Det var en utrolig søt historie i min lokalavis for et års tid siden kanskje, med en bussjåfør, som han kjørte da en strekning fram og tilbake. Og i hver endestasjon så gikk han ut av bussen i pausen sin, som var da kanskje på et kvarter, og gikk rundt bussen. Jeg vet ikke hvor mange ganger han gjorde det, og så kjørte han tilbake. Gammel skøyteløper sikkert. Kanskje. Mens han spiste nistepakken sin. Ikke sant? Hva kan du gjøre for å få litt mer bevegelse inn i hverdagen din? Er det å ta tåhev eller knebøy når du pusser tenna? Ikke sant? Vær kreativ for å bare øke bittelitt. Og er du så uheldig som meg, som har en ganske lang oppkjørsel, så blir det jo tids nok tid til å måke. Og da kan man enten måke i nedbakke eller oppbakke. Så er det jo ordentlig slaget, så kan du jo dra den snøploggen inn oppover i stedet for nedover, så blir det faktisk måking ganske heftig trening. Men å gå på langrenn, gå på skøyter og sånne type ting er jo flotte måter å være aktiv på. Ja. Absolutt. Bra, vi har kommet allerede til dagens fun fact, og den har jo også et vinterlig preg i dag, Halvor. Definitivt, og det her er fact og litt fun. Det er... Vi kan jo være redd for mye her i livet, ikke sant? Noen er redd for å gå over en åpen plass som kalles agorafobi. Det husker jeg fra et trivelig besøksspørsmål fra 80-tallet. Men vet dere hva det heter eller kalles hvis du er redd for snø? Altså hvis du lever i konstant frykt for snø, da har du jo for så vidt bomma hvis du bor i Norge da. Men hva heter den diagnosen? Snøfrykt. Snøfrykt, ja. Snøfres. Det heter kionofobi. Så hvis du kjære lytter lider av frykt for snø, så nummer en, flytt ut av Norge ASAP, og nummer to, vit at du da lider av kionofobi. Hvor mange har denne sykdommen? Jeg vet eller ikke. Lidelse, vel? Ja, det kanskje en lidelse. Jeg vet ikke, jeg kjenner ingen, men det sikkert flere enn vi tror, men jeg tipper de fleste som redd for snø ikke har opplevd det. Ikke sant? Yes. Ja, det var nytt for meg. Ja, meg også. Jeg har ikke den fobien. Bra. Noen siste ord før vi tar kvelden, som det så fint heter. Skal vi ta julekvelden? Mhm. Nei, vi kan vel si til lytterne at send inn noen spørsmål i Facebook-gruppa Et Fett. Der får vi jo stadig inn tips til hva vi kan snakke om, så de tar vi opp ganske kjapt. Og så er det snart jul. Det er det, vet du. Da får vi høre på episoden i desember. Yes. Så her har vi masse å glede oss til. Så gjør som Halvor sier, putt inn noen spørsmål eller noen tips til hva vi kan diskutere i neste episode, og så ønsker vi deg en riktig aktiv og fin uke. Og legg inn gjerne noen fun facts også, hvis dere har noen ordentlig godbit, så skal vi ta det. Herlig. Vi høres og ses. Ha det. Takk for at du lytter på noen episode med podcasten Et Fett. Dersom du er interessert i å lese mer om livsstilsendring, gå inn på Rode-magasinet på rode.com. Vil du stille oss spørsmål som vi kan diskutere i en episode, ikke vær redd for å sende inn på Facebook eller Instagram hos Rode. Til neste gang, vi høres.